Så utrolig bra at du har tatt tak I puta, som du helt sikkert har tilgjengelig I huset, eller et eller annet, som lett og som du kan holde godt tak I med hendene. Det første vi gjør nå for å komme I gang med dagens superøkt, det å stille oss opp. Breie bein, som du ser her. Breie bein, og så tar vi puta ned mellom beinet. Du tar en sånn knebøy, litt djupere knebøy, eller en litt mindre knebøy, alt dette hva som komfortabelt for deg. Så tar vi med oss puta opp, så godt vi kan, og trekker skulderbladene sammen her oppe. Vi går ned, tar med oss puta opp, og trekker skulderbladene sammen. Og du går så langt ned du kan. Vi begynner rolig, og mens vi ganske rolige her nå, så kan jeg bare fortelle dette. I løpet av disse 5 minutterne, cirka, så kan det jo hende at pulsen, eller ubehaget over at pulsen stiger, blir sånn at du har lyst til å ta en pause. Det greit. Da tar du en liten pause. Du kan jo sette opptaket på pause, eller du kan bare bli med igjen senere I runden, ikke sant? Det blir som det blir. Og det tungt, ja, så det akkurat sånn det for de aller fleste når en begynner å trene. Både hver eneste økt, og hvis det har vært en stund siden sist. Det helt naturlig. Ok, da tar vi 10 sekunder til nå med denne første øvelsen. Jeg har I alle fall begynt å puste. Og det kan godt hende det tilfelle for deg også. Dette her jo hyperenkelt å gjøre. Men det må gjøres kjempebra. Nå har du gjort det. Neste øvelse nå så skal vi få inn en vidunderlig rotasjon. Vidunderlig fordi at det så utrolig bra for ryggen vår, for skuldrene våre og for nakken vår. Se nøye på beinene mine nå. Jeg kan stå her oppe og ikke gå noe særlig langt ned. Det mindre tungt. Vil jeg utfordre mer, så går jeg mer ned I beinet. Da vil pulsen stige med en gang, for vi involverer den store muskulaturen I lår og rumpa. Så her trener vi veldig bra, samtidig som vi mer eller mindre masserer og gir behandling til hele baksida vår. For en gyllen kombinasjon. Og vi kan gå litt lenger ned nå hvis det greit. Og kjenner du at det begynner å bli veldig tungt, så holder du det lenger oppe. Ok, vi kjører 10 sekunder til nå. Eventuelt lenger ned, eller hold deg her oppe, men fortsette og tek en pause der. Kjempebra. Som sagt, ta deg en pause nå hvis du trenger det. Sett opptaket på pause. Ellers så går vi videre nå, på direkten, til neste. Da vi går ned I en så djup knebøy som du kan, med puta på brystet. Så går vi opp, og presser denne puta, som selvsagt ikke veldig tung. Det bevegelsen vi ute til her. Vi kaller ikke det ren styrketrening, men det en strålende bevegelse. Knebøy, øve I et press over hovedet. Har du en vektstang liggende og har lyst til å bli med på dette her, eller manualer, så kan du selvsagt bruke det. Denne øvelsen her trener jo stort sett hele kroppen. Og nå bruker vi det altså som en strålende bevegelse. En så djup knebøy som du kan, og så rett opp. Jeg puster, og det gjør det sikkert du også. Jeg minner om deg igjen. Ta en pause hvis du trenger det. Tett opptaket på pause. Eller så blir du med nå på direkten på de siste 20 sekundene, og da kjører vi litt kjappere opp og ned. Hvis det går, og hvis du har lyst til å kjøre litt saktere, tommelen opp på alle mulige måter. Siste 10 nå. Og kan du gå lenger ned, så gjør du det. Trenger du å gå ikke fullt så langt ned, så gjør du det. 2, 1, og pause der. Strålende. Til neste øvelse så det helt opplagt at du ikke trenger en pute, men du bruker den likevel som et lite landemerke. Du har kanskje 1 meter, du har kanskje 2 meter, kanskje har du 10 meter nå til rådighet. I alle fall, vi tar en hånd på puta, hvis det går. Flytter oss 2, 3 eller 1 meter til sides, og tilbake. Til lenger ned vi går, til tyngre det. Og til lenger opp med, til lettere det. Du velger din variant. Og vi skal kjøre 2 intervaller nå på 20 sekunder. Klar og kjør. Sidelengs, tilbake. Sidelengs, tilbake. Dette kjempebra. Og du utfordrer akkurat så mye som mulig for deg. Lenger ned tyngre. Lenger opp lettere. Og vil ikke du ta I puta, eller der du har på gulvet, helt greit. 2, 1, og pause. Rista litt løs. Tek med 20 sekunder pause nå på direkten. Har du behov for mer, trykk på stopp.
Nå legger vi puta på andre siden. Siste 20 sekundene nå, Dika. Ja, flott. Du klar. Og vi kjører der. Sidelengs. 2 meter. Eller 3 meter. Treffer puta. Går sidelengs. Treffer puta og går sidelengs. Har du 10 meter, så er det kanskje bedre å bruke 3. Ikke sant? Sånn at vi rekker et par runder. Lenger ned er tyngre. Og vi har de siste 5 sekundene nå. Sidelengs. Treffer puta. Og der. Strålende innsats. Denne økte her, den er bra i seg selv. Det er all grunn nå for dere til å klappe dere på skuldrene. Gi dere selv mange tommler opp. Har det vært lite i det siste, så er dette her verdt sin vekt i seg selv i gull. Det kan også være det som får deg ut på en tur i dag. Som virkelig, virkelig kan være om å gjøre til vanlig, men spesielt nå i denne tiden. Og du kan selvsagt også gjøre en runde til. Det går an. Det er også mulig. Eller bruke et annet program som du også har tilgjengelig nå. Uansett, tusen takk for nå. Ha en strålende dag.